på han hjemme. Og Bauer er hjemme. Han er på jobb, Odise, skal vi se nå. Kan vi ikke ringe han da? Vi må jo si hvis han er ut forbi døra med en ganske deilig helge. Ok, tøtter på seg. Ja. Hei du. Nei. Der står du, vet du. Ingen hjemme. Ja. Nei, det er, du kjøper jo lov til Postkodelotteriet, hvis jeg ikke tar helt feil. Ja, det stemmer. Ja, det er bra. Det lønte seg i dag. Du kan telle til tre, så åpner du sjekken. En, to, tre. Jeg klarer ikke å ta inn av meg. Hva skal du bruke penger på? Jeg skal ha Norgesferie i Tyrkia. Norgesferie i Tyrkia? Ja. Så deilig. 33.000 for det du er god å tenke på andre, hæ? Vi kan sende deg en selfie. Vi skal ta en selfie, og så neste gang du vinner, hvis det skjer, så håper jeg vi kan komme inn til deg da. Ja, det er gøy. Ja, så gøy. Tusen takk. Ha det, ha det. Ha det godt. Der, vet du.